Faut fumer à l'air de là, même plus spiral. Spiralen? Hallo alle sammen, og velkommen til den første vloggen på min nye kanal. Nå vi på vei til hytta, klokka 18.33. Så dette her, nå starter vi vloggen ganske sent, men jeg kommer til å vlogge i morgen også. Og vi skal på hytta mi med Sofie og Morten, så det blir veldig hyggelig. Så nå skal vi bare dra innom Joker og handle kjapt, og så skal vi hente Sofie og Morten hos Sofie. Og så skal vi ut mot hytta. Ja, hytte i Drøbak, så det ikke så langt unna heldigvis. Det tar bare sånn 40 minutter å kjøre. Det bare å henge med, så skal vi forhåpentligvis komme oss ut hit kjapt. Da har vi kommet oss frem til Joker. Det er søndag i dag, så vi må handle på Joker, så jeg vet ikke helt hvor mye utvalg de har her, men vi får se. Åh, bananer skal jeg ha. Vi har jo litt ting der fra før, da. Men det er ikke så mye. Men vi kjøper jo mye på sommerbutikken i morgen, da. Vi får se hva de har her. Ja. Vi har fått handlet, og i kveld så er det burgere som står på menyen om vi klarer å fikse grillen. Siska, kan vi bare ta denne steikeplaten? Nei, så får vi ta de platene, vi finner ut av det. Ja. Og nå skal vi ned til byen og hente Sofie og Morten, og så skal vi bare kjøre straka vegen ut mot hytta. Jeg trenger ikke å bli filmet der. Men så syk hva han drev med da. Altså når jeg gir rundskjøring, så kan du ikke bare kjøre ut rundskjøringen og allerede er der. Der kjente jeg kort inn i meg. Det var litt tull liksom i trafikken. Hey, hey baby! Hva slags utgang er det dere har fått dere? Jeg sendte dere akkurat melding. Sånn elektrisk dør og greier. Velferd. Herregud, her var det varmt. Her var det glovarmt. Da vi på hytta. Her skal vi være til i morgen og se på den utsikten da, dere. Ui. Hvor blir det de andre? Og her har vi grillmester Alec. Jeg har tent på grill her. Kommt opp i 275 grader. 275 grader. Og nå skal vi grille burgere. Skal vi flippe burgerne med den? Good luck! Takk. Funker. Det skal ned i gapet uansett. Ja, men skal du filme meg så nærme? Mm-hmm. Hva skjer her nå? Jeg hører rykter om at burgerne sitter fast. Ja. Prøv å flippe den. Flipper ikke noe verd og knekker den, hvertfall. Så dritt det her. Woohoo! Så flinke dere har vært, gutter. Så klart. Takk. Er du fornøyd, Sofie? Nei, æsj. Thank you.
liker at du fortsatt sitter med jakka på. Jeg blir litt kvalm av å være med dere, så... Du er liksom på vei ut døra når som helst. Jeg må bare være klar med å stikke hvis det skjer noe, liksom. Nå har vi akkurat spist, og... Nå skal vi spise godteri! Nå skal vi spise godteri og se på Haisommer. Jo, det er kjævlig ut. Jeg fikk så lite på PA 2017. Men nå skal vi i hvert fall bare se på Haisommer, og så skal vi ingenting mer interessant enn det. Skal vi sette på musikk til dette? Up on a rib. Nå klokka 6 på morgenen, og Alex og jeg har fått sove. Jeg ikke trøtt. Og sola har jo begynt å komme frem allerede. Og så seilbåter på havet. Det var en øl. En øl er jo klokka 6 på morgenen. Og greia er at jeg egentlig skikkelig trøtt. Vi kjempesulte, men butikken som rett borte, den åpner ikke før klokka 11. 6, 7, 8, 9. Så 5 timer. Og da sover nok mest sannsynlig. Relationship goals. Det liksom det. Nå. Det sånne der... Chips. Det ikke skoskøt eller noe annet. Det jo ikke noe fredagsko som du sitter og liksom ser på TV, sant? Så bare... Jeg ser på TV, og så bråker chipsen så sykt inn i hodet ditt når du spiser, at du ikke hører det som skjer på TV. Har du tenkt på det? Nei. Ja, jeg hører ikke hva som skjer på TV når jeg heter chips, fordi det bråker sånn. Hæ? Men jeg er sykt sensitiv i øret da. Snakk nå. Hæ? Bare snakk. Vent, jeg trenger mer. Ok, hvis du skal for eksempel lyst til å spise da, så vil du ha ananas på pizzaen, og så... Jeg hører da, hva du sier. Let me try. Snakk nå. Jeg heter Martine, jeg er 22 år gammel. Som Alexander, han er snart 23. Vi har bytta, klokka 6 på morgenen. Nei, jeg har ikke det, men det liksom... Du hører ikke så godt når du er på TV, sant? Oi! Oi, en paprika. Åh, jeg svelte en stor chipsbit. Det kom til å svine i magen. Åh, det svilte ned i halsen min, liksom. Åh, hei, baby. Skrap med dumpen min. Tror du det? Ja. Jeg har akkurat våkna, klokka er 1. Men alle de andre sover. Og jeg trodde egentlig at... Det var Alex og jeg som skulle stå opp senest, fordi at vi fikk ikke sove for 7 dag tidligere. Men jeg er den første oppe. Og da regner jeg natt. Nå tenker jeg at jeg skal prøve å vekke en eller annen, så at vi kan reise og kjøpe mat. Fordi at vi kan ikke være her så veldig lenge, så at jeg skal i bursdag til bestemor. Så de må nesten starte dagen alle sammen nå. Jeg skal i bursdag i dag til bestemor, og ingen gadd å våkne, så jeg bare, ok, hva fader? Jeg har spurt liksom familien og sånn om de kan hente meg, men ingen kunne. Så derfor fikk jeg endelig vekt Alex, så vi har nå stikket fra hytta uten at Sofie og Morten vet om det. Men altså, klokka er snart 3, og de har enda ikke stått opp, og jeg må i bursdag. Så Alex og jeg har nå stikket fra dem på hytta, så de sitter igjen på hytta uten bil og uten mat. Vi skal bare kjappe oss hjem og i bursdag, så får jeg dra tilbake igjen etterpå. Det er så jævlig typisk at de sender melding om 10 minutter og spør hvor vi er. Ja, det er så typisk. Om 10 minutter sender de melding og bare, hvor er dere?
Så jeg sitter våken i 3 timer og venter på at noen skal våkne, liksom. Hva så du det? Åh, det var rådyr. Det er en hjort, eller hva er det for noe? Det er rådyr. Det er ikke det hjortet? Nei. Hva var det da? Rådyr. Forhåpentligvis står ikke Sofie og Morten opp før om 2 timer, så at ikke de har merket engang at vi er borte. Nå har jeg akkurat fått melding av Sofie. Og hun hadde ikke klart å stå opp før nå. Og nå er klokka 2:50, og vi er i Oslo. Nå så skal vi tilbake på hytta igjen. Eller kanskje vi bare skal drite i det, skal Sofie og Morten komme seg helt kjørt. Ferdig i bursdag, og på vei tilbake til hytta til Morten og Sofie. Jeg er litt usikker på om vi blir til i morgen, eller om vi reiser hjem i kveld. Jeg håper at vi blir der til i morgen, for det blir så stress å reise hjem etterpå. Nå som vi akkurat har vært i Oslo. Men vi har i hvert fall vært i bursdagen igjen, og det var veldig hyggelig. Bestemor ble 70 år, og fikk masse gaver, og masse trivelige folk, og god mat, og vi unga satt og lekte viskeleken, og vi har akkurat vært og handlet mat, og så skulle lage pizza i kveld. Så da blir det hjemmelaget pizza som Sofie skal stå for. Så det blir spennende. Er du syvsover det? Der ass! Jeg visste alt at jeg våkna da på den tre. Men først så våkna jeg og snakket med deg på Facebook. Ja. Så vet jeg om jeg er bra, men så tar jeg den og holder rundt meg og lever sånn. Så sovner jeg, så våkner jeg, for jeg bare går inn i den. Nå står husmor Sofie på kjøkkenet og lager pizza. Som er dritgod, siden Alex klagde meg der bare, du gjør ingenting. Så skal jeg lage mat i dag. Så tar du meg dorullen og går. Men da har Sofie laget pizza, og jeg er veldig spent, den ser veldig god ut. Men hvordan skal vi kjære den opp? Vi har pizzahjul. Ja, men skal vi kjære den opp på den her? Nei. Nei. Jeg føler det blir veldig mye vlogging i bilen denne gangen. Ja. Men i går, etter jeg filmet at Alex og Sofie lå og sov, så endte det faktisk med at vi dro hjem fra hytta, fordi at Morten og Alex begynte å krangle så sykt mye. Herregud. Jeg kødde. Nei, men Sofie måtte levere en jakke til Andrea, fordi at Andrea skulle reise til Sverige i dag tidlig. Så endte det med at vi kjørte fra hytta i natt. Nå er klokka 15:59, og vi har stått i kø dødslenge på vei ned til byen for at jeg skal i et møte. Og så skal vi spise, så jeg tenkte at dere kan få henge med på det også, og så må jeg nesten prøve å avslutte denne vloggen, hvis ikke blir den veldig lang, tror jeg. Vi har stått i kø dødslenge nå, så jeg begynner å bli skikkelig lei av dette her. Mm. Jeg skal egentlig sikkert vært her for en time siden, men vi står bom fast. Jeg har ikke lyst på burger. Nei. Jeg har spist burger hver vei. Vi spiser noen ting som er litt sunt, da. Sunt? Ja.
spise noe litt sunt. Det hadde vært deilig. Vi må spise litt sunt nå, sant? Ja. Jeg vet det. Nå skal vi på møte, og så, nå begynner køen å løsne opp litt, så nå skal vi straks komme oss ut av bilen. Skål for en koselig morgen på restaurant. Jeg liker også å si morgen, og så er klokka 17.36.